I denne episoden vil du lære mer om hvordan du finner og lander drømmekunden. Og først og fremst så er det da tre elementer som du bør vurdere i forbindelse med å kartlegge hvem drømmekunden er. Og de tre, det er størrelsen på markedet, det er evnen til å endre seg hos kunden, og det er hvor stort problemet er hos kundene dine. Så hvem burde du snakke med? Jo, du burde snakke med kunder som allerede prøver å løse problemet, eller som har mislykkes tidligere og har et budsjett for å løse problematikken. Så her ser du da en pyramide med har et problem, vet at de har et problem, søker aktivt etter en løsning, har prøvd å implementere en løsning, og har eller kan skaffe et budsjett for en løsning. Og så er det jo da den øverste delen av pyramiden som utgjør drømmekunden. Men hvordan finner man egentlig drømmekunden, Bjørn? Vel, det første du kan gjøre er å begynne å se blant personer som du har snakket med tidligere i utviklingsprosessen. Forhåpentligvis så har du sett våre tidligere videoer om hvor og hvorfor du skal snakke med kundene dine gjennom hele utviklingsløpet. Gå tilbake til noen av disse og se om de kanskje vil være interessert i å kjøpe et ferdig produkt av deg. Utover det så kan du bruke nettverket ditt, du kan bruke andre bedrifter, butikker etc. som leverer inn mot det samme markedet som du ønsker å nå, og se hvor de finner kundene sine. Og husk at kunder er overalt, så ikke vær genert og bygg ditt eget nettverk. Og måten du kan gjøre det på er å starte å sende individuelle meldinger, enten på SMS eller e-post og så videre. Gi dem gjerne en kort og konkret aperitif eller forsmak på hva du ser for deg. Vær konkret og personlig med hvorfor du sender meldingen til akkurat de. Og vær spesifikk på hvor mye tid og innsats du trenger fra kunden. Og vær ydmyk og takknemlig. Og bare for å gjøre det litt enklere for dere med akkurat e-postbiten, så har vi skrevet et litt eksempel som dere kan få lov til å stjele av oss. Det er som du ser her. Hei, navn på kunde. Jeg prøver å lære mer om dette tema og vil lære mer om din erfaring med dette, ettersom jeg forstår at du har disse kvalifikasjonene og denne ekspertisen. Kan jeg spørre deg om hjelp? Alt jeg trenger er 20 minutter av tiden din for en rask telefonsamtale. Det ville blitt satt stor pris på det. På forskudd, takk så mye for hjelpen, ditt navn og din kontaktinformasjon. Og det er alltid viktig å sette seg mål og ha et formål med det man gjør. Så her ser vi et eksempel som du kan bruke til å fylle ut. Jeg vil vite mer om X, og jeg vil snakke med X potensielle kunder for å lære mer. 85% av din finansielle suksess skyldes din personlighet og evne til å kommunisere, forhandle og lede. Og overraskende nok skyldes da kun 15% teknisk kunnskap. Og i neste episode ser vi nærmere på konkurrenter og substitutter. Men i mellomtiden, lykke til med å lande din første kunde. Har du et spørsmål om entreprenørskap eller et tema du vil høre mer om fra oss i Drivhuset Østfold? Kommenter under så vil vi følge opp med en video så fort vi har mulighet. Og hvis du vil holde deg oppdatert på våre videoer om entreprenørskap og innovasjon, så kan du subscribe til YouTube-kanalen vår. Og ikke glem å aktivere varsler slik at du alltid er oppdatert på det nyeste materiellet.